og Askers befolkning har fått møte de kongelige på trappen på 17. mai. Aller først så har vi funnet et klipp fra 1975. Det unge kronprinsparet viser stolt fram prinsebarna på trappen på Skaugum. Her er fra 1997, hvor prinsesse Märtha Louise var alene sammen med mamma og pappa. Tradisjonen tro så er det utvalgte elever fra 2. klasse trinnet som får dele ut blomster til de kongelige. Tradisjon var det også at russen fikk delta i toget, og det vanket gaver fra dem også. Her er bilder fra toget i 2000. Da var det siste gang vi så hele familien samlet. Kong Harald sto på trappen 55 år etter at han mottok Askertoget for første gang. For Sonja så ble det over 30 17. maier på trappen her. Kongeparet flyttet til slottet i Oslo, og i 2002 møtte vi det nye kronprinsparet for første gang i Asker. Mette Marit var kanskje ikke helt vant med situasjonen, og når russen kom så ble det muligens i meste laget. Men det var i 2003 at det virkelig tok av. Russen var helt ustyrlige, og 17. mai-komiteen, kommunen og politiet konkluderte med at dette ikke var sånn toget forbi Skaugum skulle være. Dermed ble det siste året for en lang tradisjon. Selv om russen har bedt for seg mange ganger, har toget forblitt et rent barnetog. Og for de som så toget i 2003, så er det ikke så veldig rart. Siden oppussingen var ferdig i 2003, har Skaugum vært kronprinsparets private bolig, og vi kan regne med at familien er like fornøyd med å bo i Asker som alle oss andre.